Mitt navn er Charlotte Finnesand. Jeg er mor til 3 barn, farmor til 1, og har vært politiker i Rennesøy kommune siden 1999. Jeg har sittet i utvalget KO helt fra første dag, og mine hjertesaker er barn og unge og eldre i kommunen. For meg er det viktig at barn og unge har skikkelige oppvekst- og innlæringsvilkår i kommunen, og da er det viktig at vi får til skikkelige skoler og skikkelige barnehager. Det gjør ingenting om barna lærer noe i disse institusjonene fra dag 1. For at barn og unge skal ha en god trivsel i kommunen, da er vi nødt til å legge til rette for fritidsaktiviteter, sånn som skateparker, hesteridesport, motorsport. Litt av hvert som gjør at ungdommen holder seg vekk fra gatehjørnene og ikke kommer ut i noe ugreie. Den beste måten å få det til på, det er å aktivisere de frivillige organisasjonene. Sørge for at de har gode vilkår i hele kommunen, enten det nå er musikkorps, sanitetsforeninger, idrettsanlegg. Og da må kommunen stå på for å sørge for at de frivillige har gode vilkår. Når det gjelder de eldre i kommunen, så har Høyre et stort hjerte for at de eldre får en verdig alderdom, ikke bare i ord, men også i gjerning. Og da er det veldig viktig at man sørger for at de har muligheten for å bo enten lengst mulig hjemme i eget hjem, og få den omsorgen de trenger der, eller eldreboliger som ligger i tilknytning til grendene som de kommer ifra. Da vil livskvaliteten deres bli mye bedre enn hvis vi sentraliserer alt på én stor hjem.